Hei gutter, filmen Jurassic Park har lært oss at forskere ikke bør eksperimentere med DNA fra utdøde skapninger, da den kan ende dårlig. Likevel, med tanke på den raskt voksende vitenskapen og mulighetene som åpner seg, kan forskere ikke gi sjansen til å gjenopplive utdøde dyr. Og dermed deltar de allerede aktivt i forsøk på å gjenopplive skapninger som lenge har vært borte. I dagens video vil du fortelle deg om 10 utdøde dyr som forskere kommer til å gjenopplive i nær fremtid. Hvis du trodde at enhjørninger var fiktive skapninger, kunne du bare møtes på eventyrsidene eller i science fiction-filmer. Du hadde rett, men bare til en viss grad. Enhjørninger eksisterte virkelig, men de så litt annerledes ut enn det vi har sett i filmene. Et perfekt eksempel er den sibiriske enhjørningen, eller for å være mer presis, det sibiriske elasmotherium. Det er en utdød rhinoart som bodde i Eurasia i midten av pleistoeneperioden. Forskere tror at disse spesielle skapningene som er slektninger til moderne neshorn, ble utryddet for 29 000 år siden. Forskere mener at fra et biologisk synspunkt har disse artene utryddet relativt nylig, og dermed kan bli gjenopplivet. Permafrosten har godt bevart restene av denne virkelige enhjørningen, noe som gir en reell sjanse for gjenoppliving av denne arten i dag. Som mammuter, sabeltannede tigre, eller rettere, sabeltannede katter er blant de mest berømte utdøde dyrene i verden. Bare tenk på den berømte istidstegneserien der sabeltann, tiger, Diego er en av hovedpersonene. De siste sabeltannede tigerne ble utryddet for rundt 10-11 000 år siden. Forskere mener at de sabeltannede tigrene var de første dyrene på planeten som har blitt helt utryddet på grunn av mennesker. Imidlertid kan menneskeheten fremdeles få sjansen til å beklage disse skapningene ved å gjenopplive dem. Forskere mener at restene av sabeltannede tigre som er bevart i permafrosten, er bevart som kilder til DNA. Hvis forskere kan klare å få sabeltanntigergenene, må de finne en surrogatmor senere. Ifølge forskerne er den beste kandidaten den afrikanske løvinnen, som antas å være den optimale eggdonoren. Den irske elgen, også kjent som den gigantiske elgen, er et utdødd hoveddyr fra Cervidae-familien. Denne arten eksisterte fra slutten av pleistoene til begynnelsen av holocene, for 10-13 000 år siden, i hele Eurasia og Nord-Afrika, men spesielt mange rester ble funnet i torvmarkene i Irland, derav navnet på arten. Forskere bemerker at den irske elgen var en av de største hjortene som noensinne har eksistert på planeten. Høyden på de største individene var over 2 meter på manken, mens avstanden mellom hornhullene kunne nå opp til 4 meter. Forskere planlegger for tiden å gjenopplive arten, akkurat nå takler de et av de alvorligste problemene som står i veien for vellykket oppstandelse. De prøver å finne levende arter som ligner mest på de utdøde, ifølge forskere kan bare en representant for denne arten, spesielt en kvinne, bli en surrogatmor for det klonede embryoet. På en eller annen måte hvis søket er vellykket, kan den irske hjorten godt bli gjenopplivet. Dodo er en utdød fugl uten fly som var endemisk mot øya Mauritius i Det indiske hav. Sammen med mammuter og dinosaurer er dodo en av de mest kjente utdøde artene og den mest berømte utdøde fuglen i verden. Dessverre var mennesker grunnen til at dodoen ble utryddet. Før folk begynte å be folket Mauritius, levde dodoen uforsiktig i isolasjon fra rovdyr. Forskere mener at det var grunnen til at dodoen ikke var redd for folk som kom til Mauritius, mens folk derimot innser hvor forsvarsløse dodoene var og brukte dem til egen fordel. I løpet av 1600-tallet ødela folk fuglens naturlige habitat, mens dyrene som folk hadde med seg herjet fuglerede og konkurrerte med dem om de begrensede matressursene. Som et resultat gikk dodopopulasjonen kraftig ned, og den siste mauritian dodo døde i 1662. Vi tror at disse fantastiske fuglene ble behandlet urettferdig, og det gjør mange forskere som vil prøve å gjenopplive dodo. De planlegger å ta dodos nærmeste slektning, maneduen, og kombinere cellene med dodoene. Teoretisk sett kan gjenopplivingen av den mauritiske dodo faktisk være mulig. For tiden er den australske øya Tasmania kjent primært for de tasmanske djevlene, noe skumle pattedyrene som er endemiske for øya. Men inntil relativt nylig bodde det en annen interessant art i Tasmania, også kalt pungdyr eller tasmanske ulver. Den siste vill pungdyrulv ble drept den 13. mai 1930, og den siste pungdyrulven holdt i fangenskap døde av alderdom i 1936 i en privat dyrehage. Til tross for at arten ser ut til å ha forsvunnet for alltid, tror forskere at de kanskje kan gjenopplive den.
kunngjorde National Museum of Australia i Sydney starten på et prosjekt for å lage en klon av pungulven ved hjelp av DNA fra valpen sin som har blitt bevart i alkohol på museet. DNA ble ekstrahert i slutten av 2002, men prøvene viste seg å være for skadet og dermed ubrukelige. Den 15. februar 2005 ble prosjektet stanset. Imidlertid klarte forskere i mai 2008 å få noen av pungdyrgenene til å jobbe i embryoet til en mus. Den alkoholiserte valpen av dette pungdyret som har blitt holdt på Sydneys museum i over 100 år, ble brukt som kilde til genetisk materiale. Det er veldig sannsynlig at forskeren til slutt vil kunne gjenopplive thylacine, selv om det tar hundrevis av forsøk. Aurochs er et utdødd hovdyr som ble tammet av de gamle bosetterne i India og Eurasia for rundt 10 000 år siden. Aurochs anses å være en av forfedrene til alle moderne storfe. Men dessverre ble denne historisk viktige arten erklært utryddet på 1600-tallet etter Kristi fødsel, da de siste aurochene døde av sykdom. Forskere planlegger for øyeblikket å gjenopplive aurochene ved å avle de primitive rasene til europeisk storfe. De planlegger å avle arter som ligner på aurochene til de får et dyr som er så likt som auroch som mulig. Til tross for at aurochene oppdrettet på denne måten ikke vil være identiske med de utdøde, tror forskere at det vil være svært for forskjeller. Det bemerkes at sjansene for å lykkes med dette eksperimentet er veldig høye. Tross alt ble hekk storfe avlet fra de moderne innenlandske okseraser som stammer fra aurochene oppdrettet i et lignende initiativ i det 20. århundre. Det eksperimentet var delvis vellykket, og et moderne eksperiment kan dermed fungere bra. Carolina undulat er en fugl av Cittacida i familie som bodde i Nord-Amerika til den ble utryddet av jegere, noe som resulterte i at slekten ble erklært utryddet. Det er mulig å forstå begrunnelsen bak utryddelsen, men det er umulig å akseptere det, da det i alle fall rett og slett er forferdelig. Pouches jaktet Carolina parakitten for sine utrolig vakre fjær, som på den tiden ble brukt i produksjonen av dyre damehatter. Kravet om disse hatene førte til at Carolina undulaten ble erklært fullstendig utryddet i 1939. Likevel jobber forskere for tiden med å gjenopplive disse fantastiske fuglene. De har sekvensert DNA fra Carolina parakitten fra fragmentene av eggeskallene som er lagret i New York State Museum. Genetikerne planlegger å prøve å bruke en kvinnelig svart papegøye, non deus non dei på latin for et surrogat. Og selv om forskernes intensjoner er gode, tror mange med rette at historien om deres utryddelse kan gjenta seg etter gjenopplivingen av disse papegøyene. I motsetning til resten av dyrene som er omtalt i denne videoen, blir ikke hakkespett i elfenben anerkjent som helt utryddet. Det er offisielt oppført som en art som er i fare for å utryddes. Men siden det bokstavelig talt bare er et par av disse hakkespettene igjen i verden, betraktet de fleste ornitologer arten som helt utryddet. Når det gjelder å gjenopplive utdøde dyr, kan man ikke unnlate å nevne mammuter, da disse pattedyrene er kanskje de mest berømte utdøde skapningene i hele verden. Dette skyldes i stor grad at mammuter fikk mye oppmerksomhet i popkulturen. Det har blitt laget mange filmer og tegneserier om dem, som for eksempel Istiden, med Manny the Mammut. Derfor venter mange på oppsanktandelsen av mammuter, de vil være veldig interessert i å se hvordan disse dyrene faktisk så ut. Tilsynelatende kan disse ønskene oppfylles snart, siden forskere ofte finner rester av mammuter i permafrosten. Bare nylig, en mammut som levde for bare 4300 år siden, ble funnet på Rangeløya i Polhavet. Forskere mener at gjenoppliving av mammuter er lettere enn andre utdøde dyr, fordi permafrosten hindrer dem i å fullstendig nedbrytes og bevare viktig genetisk materiale. Forskere har allerede hentet celler fra restene av mange mammuter, og planlegger å kombinere mammutgenene med genomet til et elefantembryo for å skape en hybrid av en mammut og en elefant med alle mammutegenskapene vi kjenner fra filmer og bøker. Et som helst dyr, hva ville det være? Gi oss beskjed i kommentarene. Og også, hvis du mener at det i det hele tatt skal gjøres. Hvis takk for at du så på, så ses vi neste gang.